God formiddag, alle sammen. Velkommen til åpent statusmøte. Med meg i dag så har jeg Alf. Hei, sånn. Ja, alt for meg i dag. Ergil heter jeg. Ja, vi har en veldig gjenkjennelig agenda i dag. Første punkt er litt ståa knyttet til driften. Sist periode. Så vi har hatt noen driftsmeldinger ute. Forrige fredag så hadde vi en liten periode på formiddagen med treghet i prosessering av markedsprosesser. Ja, det viste seg at det skyldtes en litt manuell feil som ble gjort i forbindelse med sletting av målverdier. Ja, det ble tatt tak i kjapt og utbedret ganske kjapt. Ja, tar du det neste da, Ralf? Ja, det kan jeg gjøre. Vi var innom det i forrige ukes statusmøte, at vi har et stort fokus på kjøretidene på grunnlag balanseavregninga i Elub. Og at vi også valgte å pause prosesseringen av måleverdier som ble sendt inn på mandagen som var den 31. august, mens disse jobbene pågikk. De med måleverdimeldingene vi da mottok mellom 7 og 9 ble satt på pause, og da begynte å bli prosessert igjen fra 9 og utover. Nå ga ikke en nevneverdig påvirkning på de kjøretidene vi har, men vi kommer nå til å fortsette arbeidet for å få redusert de kjøretidene. Og så kan man jo bare understreke at dette var et slags unntakstilfelle i forhold til å pause de måleverdiprosesseringene i den tida der. Så det blir vi å fortsette med, og hvis det nå er et eller annet som har noe innvirkning på ordinær drift, så vil vi jo naturligvis flagge det, men tar sikte på at det ikke skal skje i nær fremtid. Yep. Vi har ikke registrert noen nye funksjonelle feil siden sist. Vi hadde jo en sånn månedlig release her nå på søndag, hvor vi gjorde ganske mye utbedring av diverse småfeil, men primært da interne ting. Så vi har ikke ingenting der som endrer seg i forhold til de få feilene vi har ute nå, da, som ligger ute på websiden vår. Jep, da er det litt ståa på balanseavregninga. Yes. Ja, hva skal man si? Litt trangt om plassen i forhold til det som gjenstår på versjon D+5. Dessverre. Vi er litt på etterskudd, uten tvil om. Vi har bruksdøgn tilbake til 24. august, som fortsatt ikke er godkjent. Og det er også mer normalt for bruksdøgn eldre enn 5 dager nå. Det må utbedres ganske omgående. Også litt uheldig i forhold til bruksdøgnet 28, som da ble kjørt på versjon D+5 i dag. Der vi, altså på kjøringen i går, versjon D+4, så var det vel 11 nettområder som ikke ble godkjent, og når vi da kjørte igjen i dag, så var det kun 2 av de som ble utbedret, hvilket gjør at vi gjenstår med 9 nettavregningsområder som da må utbedres nå i ettertid. Så her må vi bare jobbe på for å få disse nettavregningsområdene gjennom og få sendt de dataene våre til ESET og respektive aktører.
Nå det jo også sånn at vi har entret høstmånen, september, og vi vet jo det veldig mange der ute som ønsker ferdigstillelse av forrige måned på et tidligst mulig tidspunkt. Vi kommer jo til å gjøre det vi makter og kan for å få lukket august fra og med da, typ den 5. september. Nå jo det riktig nok en lørdag, men i hvert fall tidlig en gang i neste uke. Nå det også samtidig viktig at de netterene som eier de netterreningsområdene på denne lista tar en sjekk og får utbedret eventuelle avvik som gjør at vi ikke havner i balanse på de gitte bruksdøgnene. Så skal det sies at noe positivt det jo å hente også. For det første så har vi en del av disse nettarbeidningsområdene i kø for rekjøring, as we speak. Og vi håper jo at det gjør at flere blir utbedret. En annen ting er jo også at vi ser kjøringene for 29. på versjon D pluss 4. Der var det kun 3 stykk som ikke ble godkjent. Det er jo veldig bra å ta med seg, får vi lukket. Utbedret dem og til vi kjører D pluss 5 i morgen, så det jo god stemning. Tilsvarende for den 30. så var det kun 4 nettavregningsområder som heller ikke ble godkjent. Så ja, noe positivt det. Og så har vi dessverre en ganske stor backlog vi må få utbedret på da bruksdøgnene 28. og bakover i tid. Ja, da tror jeg vi hopper over til neste. Litt om faktureringen og avviksoppgjøret. Der er det planlagt gebyrfakturering for august til 7. september, altså neste uke. Når det gjelder avviksoppgjør, så har det jo blitt etterlyst fra en del markedsaktører at vi publiserer planlagte kjøretider. Der har vi nå lagt ut det på elev.no. Vet ikke om vi kan ta opp den siden og se litt mer i detalj. Nå det jo sånn at vi har jo kommunisert tidligere at vi tar jo sikte på kjøring i og rundt den 15. Men det jo ikke alltid det lar seg gjennomføre ettersom det treff på litt ukurante helgedager og så videre. Men i hvert fall, faktureringssiden på lo.no, enkleste vi dit, det er vel kanskje å bruke google.no og søke etter fakturering elub. Da får man opp denne siden som forhåpentligvis første treff. Der har vi jo spesifisert fakta rundt gebyrfaktureringen, og under den boksen så har vi også lagt opp da en link til planlagte kjøringer for avviksoppgjøret. Som det også sto i presentasjonen til dagens statusmøte, vi tar sikte på neste kjøring tirsdag 15. september med dertilhørende fakturering, kreditering og utsending av meldinger da torsdag 17. For resten av året så er det planlagt med onsdag 14. mandag 16. onsdag 14. oktober, mandag 16. november og tirsdag 15. desember. Og det her er jo et punkt vi som regel tar opp i de ukentlige statusmøtene som vi har nå. Så håper vi at det er transparent og at aktører også da kan planlegge deretter. Vi la jo ut en nyhetssak i forrige uke, litt endringer i ESET rundt produksjonsverdier i forhold til plusskundene i første omgang. Der er det noe sånn at det tilrettelegges for aggregering av produksjonsverdiene på disse plusskundene. Det skal da ha blitt egne tidsserier for dette opprettet i ESET Online Service. Og så er det noe sånn at balanseansvarlige som da ønsker å motta disse aggregerte verdiene, de bør jo da opprette tilsvarende tidsserier i egne systemer. Litt om plan fremover. Nå vil det nå bli en 2-ukersperiode da Elhub ikke sender verdier til ESET på versjon D pluss 2. Det gjelder da fra og med 6. september til den 20. Så det er et litt opps der. Vi sender jo resultatene til aktører, elhub-aktører, det gjør vi jo.
Den 14. så rapporterer Elløb aggregerte målverdier for plusspunkt for bruksdøgnet 9. september, som da skal erstatte deler av den ordinære konvensjonelle produksjonsrapporteringen. Da må det også nevnes at vi i neste uke, jeg tror vi kommer til å legge ut en liten nyhetssak på det også, i forhold til at vi blir litt striktere i forhold til manuelle godkjenninger av nett som ikke godkjennes på versjon D+5. Altså da nettområder som feiler på versjon D+5, de har jo vi muligheten til å manuelt godkjenne sånn at data blir distribuert. Og for å få en smoothest mulig overgang her, så er det hensiktsmessig at vi ikke sitter med en sånn backlog som da vi har vært gjennom tidligere i dag. Det kommer vi med informasjon om til i neste uke. Fra den 16. så starter Elløb og terminer produksjonspunkt i ESET, som nå da er registrert som plusspunkt, for å da hensyn ta den aggregerte rapporteringen. Det er litt mer informasjon å finne også i den nyhetssaken som vi la ut på torsdag i forrige uke, der vi også henviser til dokumentasjon som ESET har lagt ut i forbindelse med dette her. Ja, jeg vet ikke om det er så mye mer å si. Vi har noen spørsmål og svarrunde på slutten av dagen i dag, og hvis det skulle være noe, så får vi svare ut etter beste evne. Hvis noen har mer spørsmål rundt dette enn det som da er gått gjennom nå, og det som ligger på våre hjemmesider. Ja, det er jo sånn at vi jobber jo med denne transisjonen vår, som vi har informert om i flere møter, og skal gjøre en switchover fra av produksjonssiten fra site 1 til site 2 den 25. september til den 27. september. Og i forbindelse med dette så gjør vi oppryddinger i Elløb, prøver å slette unna mest mulig gamle ting som forstyrrer systemet, og vil da gjøre en slettejobb her på uavhentede meldinger. Dette var vi vel innom i forrige onsdag også. Så alle aktører skal ha mottatt en e-post. Og frist for å gi tilbakemeldinger om at meldinger eventuelt ikke skal slettes, den er da satt til den 7. september. Så hvis ikke vi hører noe, så sletter vi unna alle gamle meldinger som ikke er hentet. Vi har ingen strukturdataendringer på trappene kommende uke. Men vi har en del funksjonelle endringer på trappene fremover. Så jeg tenkte jeg skulle gå litt inn på det. Vi har altså en ny softwarepakke som vi legger ut i produksjon, som vi kaller release 5.0.0, 13. september. Og Alf var jo innom dette med EI-328, slå sammen sending av produksjonsverdier til ESET. Den ligger inne her, som en del av denne pakka. Det ligger også inne noen forbedringer i plug-in. Og så ligger det da inne en ny markedsprosess, BRS.no 2.14. Det er jo noe vi har jobbet med lenge, sammen med Brukerforum. Og det er jo da en prosess, slik at den er en støtteprosess for nettselskapet, i tilfeller der de ønsker å deaktivere målepunkter hvor det er en sluttbruker, men hvor det likevel ønsker å gjøre en deaktivering bakover i tid. Og da er det sånn at denne funksjonaliteten ligger da ute i Release 5, som vi legger ut i produksjonsmiljøet 13. september, men selve BRS-en vil ikke være aktivert. Vi legger opp til et løp der vi sertifiserer alle systemleverandører på denne nye prosessen,
Og vi har også fått opp en gruppe av pilotaktører som skal verifisere denne prosessen. Og når det gjort, så slår vi på denne BRS-en da. Og vi planlegger for å gjøre, altså for å aktivere denne prosessen i november 2020. Og man kan da gå inn her sånn i markedsdokumentasjonen og lese detaljer da, om hvordan denne prosessen fungerer. Og så får vi komme litt tilbake til opplæring og så videre i denne prosessen etter hvert. Det som har vært å merke seg, det at i denne pakken her da, som kommer i produksjon 13. september, så det en ny versjon av XSD. Det har vi gjort på slik måte at dette bakover kompatibelt. Det skal ikke medføre behov for noen justeringer i noen systemer der ute. Og så har vi bedt alle systemleverandører bekrefte at det faktisk slik ved å teste i testmiljøet for systemleverandører. Og der har vi fortsatt bekreftelse fra noen systemleverandører, men alle som har meldt tilbake har jo da bekreftet at dette ikke skaper noen problemer. Vi er jo ganske sikre på at dette ikke skaper noen problemer, men mener at det tilstrekkelig at dette bekreftes av systemleverandørene. Og så har vi da planlagt å fase ut det vi mener utdaterte skifferkoder i produksjonsmiljøet den 21. september. Da gikk det ut en mail i forrige uke, var det vel, med litt mer detaljer. Dette kanskje litt gresk da, for mange av dere, og det veldig teknisk. Disse skifferkodene brukes jo i krypteringen av meldingene på selve meldingsgrensesnittet mellom aktører og eLab. Det har vært en kjent sak lenge at en del av disse skifferkodene anses som svake. Og derfor vi nødt til å slutte å bruke de. Og så gjorde vi jo denne endringen i den 3. juli, og da hadde det vært en prosess i brukerforum og så videre, men hvor vi trodde at hadde forståelse at dette skulle støttes av alle, men det viste seg at det var jo ikke tilfelle. Så det var jo en del aktører som fikk avvist meldinger 3. juli, fordi at de ikke hadde støtte for de gjenværende skifferkodene. Så da har vi lagt en ny plan, hvor vi nå legger opp til at de aktørene som ikke har støtte for de gjenværende skifferkodene, de gjør nødvendige tiltak på sin side. Og at vi da fjerner disse skifferkodene 21. september, og det sendte vi da mail ut om. Nå, vi har ikke fått noen respons, så vidt jeg vet, fra noen aktører på dette her, men vi har snakket med noen systemleverandører og har fått en forståelse av at det en del aktører der ute som ikke har støtte for de gjenværende skifferkodene, og at i noen tilfeller nødvendig at aktøren faktisk installerer nye servere, eller oppdaterer sine servere. Men vi har ikke noe sånn fullgodt bilde av dette her. Men det som litt viktig nå, da, det at alle dere som våre kontaktpersoner, som vi har sendt ut denne mailen til, dere må gjøre nødvendige avsjekker internt med teknisk avdeling, systemleverandører og så videre. Og så må dere melde tilbake til oss dersom dere ikke vil være klare da, til mandag 21.9. Hvis det aktører som ikke klare, så vil vi jo skyve på dette her. Men sånn det nå, så har vi ikke noe godt beslutningsunderlag for å gjøre det. Vi har på en måte
ikke hørt noe fra noen aktører, og veldig usikre. Og så det jo slik at en del av dere, altså det var en del aktører som fikk meldingene avvist 3. juli, så dere som opplevde det, dere vet jo at dere må gjøre noe på deres side før 21.9. Så vi forventer jo at det, alle dere sjekker her nå internt hvordan det står her, og som sagt, meld tilbake til oss dersom dere dersom deres vurdering at dere ikke klarer å gjøre de nødvendige oppgraderingene på deres side innen fristen. Den beskjeden vil vi ha så fort som mulig. Så har vi jo lagt dette ut i XA2 og Systems 3 nå. Altså vi har fjernet de gamle skifferkodene der, så man kan jo verifisere der om man faktisk støtter de nye. Ja, da hopper vi videre. Planlagt nedetid gjelder produksjonsmiljø. Der har vi ikke noe på blokka for førstkommende søndag. Når det gjelder testmiljøer, så XA-test 2 nede førstkommende fredag fra 7 til 19 i forbindelse med sikkerhetspatching. Og vi planlegger å kjøre nytt møte igjen om en uke til vanlig tid. Spørsmål? Ja, da det ingen spørsmål, så da takker vi for dagens møte. Høres igjen om en uke. Ha det bra! Ha det!